la oss skrive sannheten. Men hvor sann er sannheten? Det er det vi skal teste i dag. Min assistent Brutus er nemlig på forsiden av et blad denne uken, og... Se, jeg er på forsiden! Hysj, Brutus. Men fortell meg først. Er det sånn som det står her, at du har vært på kanotur til Roma med prinsessen? Nei, det var kinotur til Irena. Hvem er det fra Skaugum? Nei, men Marit fra Burum. Og etterpå så ga henne en tulleting til 15 kroner. Å ja, det står ja. En gullring til 15 millioner. Hun synes jeg veldig positiv. Det synes at han HIV-positiv. Ja, og likevel så vil hun gifte seg med meg. Brutus, dette tror jeg ikke noe på. Ja, men se her da. Selv. Person.